utrolig nydelige kvaliteter i terrenget her. Nydelige tyttebærplanter, rett og slett, som vokser her mellom furutrærne. Og sånn hele tomten egentlig, med masse flotte gamle furutrær. Det gjør at det ganske sånn lysåpent og fint. Fin, robust skogbunn som tåler mye aktivitet. Tåler at barn leker her, og at man går tur i terrenget her. Så det er utrolig flott utgangspunkt med vannet som ligger i vest, og boligene som ligger på toppen av kollen der, med den nydelige utsikten. Her blir det gøy å bo.